er bare helt sinnssykt å bare kunne være gæren. Slippe seg løs. Yes! Ferie for alle, det er et ferietilbud for familier som har dårlig økonomi over tid, og som har minst ett barn mellom 6 og 13 år. Nå kommer du og setter deg. Ja. Jeg fikk tre barn. Sånn. Det å ha en felles opplevelse etterpå er veldig viktig. Og det er veldig viktig for barn å kunne komme tilbake igjen på skolen og så ha opplevd noe i ferien. Ha vært med på noe. Nå skal vi på hundeskjedeløp. Dette blir gøy. Ferie. Definisjonen besøke familie er den ferien vi har vært på før. Så dette er liksom også min aller første vinterferie. Jeg hadde aldri vært på vinterferie, altså bare besøke familie. Og det hyggelig nok, men det er liksom ikke den store hendingen. Så fort. Så det er utrolig. Altså, det er som mamma utrolig deilig å kunne gi unga noe som ikke er det samme som man pleier. Å kunne gi noe som faktisk kan skryte av. Som har kjørt hundespann nå, en noen viktig akebakke før i dag, og skigåing og hopp og ja. Gjør noe som man kan virkelig kan skryte av. Det er ubeskrivelig viktig. Ferdig, gå! Kan du si litt om den psykiske gevinsten av å være med på noe sånt? Den er absolutt ikke målbar den heller. Fordi å kunne komme tilbake på skolen eller hvor som helst, barnehagen, og kunne skryte av noe og være sprudlende fornøyd at man har gjort noe skikkelig, ikke bare besøkt familie, det er det som har lyst til å begynne å grine når jeg ser det, det er ubeskrivelig. Nei, vet du, å ha i ferie på alle er bare så råbra. Ja. Og så blir jeg så sliten. Men det er gøy.